president. Jeg har lyst til å starte bare med to presiseringer. Første går til saksordfører. Det en helt skjev framstilling å fremstille dette her som man skal nekte folk vann og brød. Altså for det første så det sånn at sosialloven, altså nødhjelpsparagrafene, gjelder for absolutt alle, enten man har lovlig opphold eller ikke. Og det jo ikke noe prinsipiell forskjell på de kravene som foreslås her, i hvert fall i de merknadene som Høyre har sluttet seg til, og dagens system hvor man har mulighet til å stille sånne krav. Og jeg helt sikker på at representanten ikke mener at man i dagens sosialsystem nekter folk vann og brød, eller mat, eller helt grunnleggende sosiale goder. Det ikke hensikten her. Og så bare en liten nyansering også, for det veldig mye fint med Danmark, og det deilig å være norsk der, og det borgerlig regjering og i det hele tatt. Men det også sånn at vi skal ha med oss i bakhodet at selv om det riktig at sysselsettingsgraden for minoriteter, innvandrere, som vi da litt skjevt kaller dem, gått opp i Danmark og ned i Norge, så det fortsatt sånn at Norge har en høyere sysselsettingsgrad. Bare så vi klar over det, sånn at vi har et realistisk utgangspunkt. For Høyre så handler egentlig denne saken her veldig enkelt om et helt grunnleggende prinsipp, nemlig at vi har sagt, vi har foreslått i denne sal, og vi står fortsatt for, at vi ønsker en rett og plikt til aktivitet for mottakere av sosialhjelp. Det en helt grunnleggende prinsipp. Det handler både om retten til å kunne kreve aktivitet, men også plikten til å være i aktivitet. Og det med utgangspunkt i den veldig enkle overbevisning som Høyre har, nemlig at voksne, friske mennesker har et ansvar for å skjøtte seg selv og skaffe seg levebrød for å passe på seg selv og familien sin. Det gjelder uansett hvor du kommer fra. Det gjelder om du kommer fra Europa, om du kommer fra Norge, om du kommer fra Trøgstad, Porsgrunn eller et eller annet sted utenfor Europa. Og så det da neste spørsmål, lykkes vi med de prinsippene å gjennomføre dem som praktisk politikk i dag? Og der bildet nyansert, men for å ta de eksemplene på hvor vi ikke lykkes, så det jo mange nok av dem. Vi vet for eksempel at sysselsettingsgraden blant norsk-somaliere skremmende lav. Blant norsk-somaliske kvinner den enda lavere, nede på noen og 20%. Det alt for lavt. Vi vet at sysselsettingen blant minoriteter i Norge lavere enn for majoritetsnordmenn. Vi vet også at for veldig mange så det sånn at det som møter deg når du kommer til Norge, det et velferdssystem som ikke klarer å løfte deg ut i arbeidslivet, lære deg norsk språk og gjøre deg til en ansvarlig norsk samfunnsborger, men som i stedet låser folk inne i en passiv tilværelse. Da skal vi ha både pisk og vi skal bruke gulrot. I dette tilfellet så dreier det seg rett og slett om å knesette et prinsipp om at man skal ha aktivitetsplikt. Det viktig. Når Høyre også da med på merknaden og positive til forslaget, så mener det rett og slett for at vi mener at dette en god idé. Dette har vi lyst til å se nærmere på. Når vi vegrer oss litt for å stemme for forslaget og i stedet mener at det skal vedlegges protokollen, så har det også ganske enkle årsaker. For det første så mener vi at formuleringen på akkurat 450 timer, vi vet ikke om det den store og den fulle sannhet, at det akkurat der det må ligge. Det andre at vi vil være helt sikre på at man har anledning til å innføre et lovverk som da forskjellig basert på hvor mottaker kommer fra. Men det helt klart at dette i tråd med vår arbeidslinjepolitikk. Det i tråd med politikken vår for likebehandling av alle som oppholder seg i Norge, og likebehandling av både norske borgere og andre som mottar sosialhjelpspenger. Og så mener vi også at dette kan bidra til å få flere inn i arbeid.